jeg tror på korsets gåte. Gjør det, frelser av din nåde. Vær meg nær når synden frister. Ta min hånd når hjertet brister. Si vi går til Vo in hian kan loina thin biakin nilo biakin dang nur shirken biakin hola kanin khom dona vo inang hi Norway ya Bible ni man thin ani awangin kumtin he biakina hian Bible ni mangin kanin khom thina kan khwa grimsta a protestant koshan paruka member te adu du hemi chol ni mang hian kan kal khom thina ni vo in kanin khom hi kan biakin loina ne na kanin khom nen adang lam na kan soilokanga ka video masa aka soito angin cholni biakin in khompanga ya chuan Christian nilem lopo anfate baptisma chantir wange mo dan chung lut tur ni wang chawa ron in khom an vereng thinti ka soito a tun tuma kanin khom na ron in khomero hi chu Christian vek ashana program nei wang ni lova pathian betura ma ni du wang reng ron in khom vek kan ni thunga hetiang ni hi ka nga hlel chan chu in khom hi anu ngoi thinin ka sia a Norway ram liberal lutuka akhovel zonga ngai to po in dam chung ko sakna a lungai na tur nei reng lo mi in Christian enga ma an ngai bik lem lo narama omni ma se pathian ring tlat si tu te kal khom na ani wange in khom le zai te hi anung hlia bekin ka thina ni vo in khom hi sai to angin Bible pola program hanani awangin Bible school kallai thalai kum som pakwa tanga somni pakhat in karvel ho hi zailama in khom kai roi turin an manga Norway National Day ya Bible school zirlai kongzo kada chwa clip toy te kha ta hian kan da le lokanga tuna local te hi kan khwa a Bible school kallai an nia an korfwal buna tha ka tang son Norway mun chi sang tanga local khomani ti sha the ani vo in khom hi Bible zirlai nula no pangte te pali inzaya an throi ba ka tlangwal then khatin music laman boy puya anzai hi anung kati ema wangin kaloda tamde mai theya a en tu lamta na boring lo nan ka thiamang tokin la thu ka da zela ka video da hozinga nakin hnu thlenga ka en non pe tur ber te zinga mi ani awangin zaya lo tamde wani po in min lo she thiam do nya o athiam zonga chuan kan biakin azai thin yani te hi kan kho azai thiam khati ber polania ama hi azai thiamina tharau mia ti takzetin zai thin ma se kan biakin in khom dan kal phung le boro khi Mizoram Christian labu mi la kan sa ang dewa pathian fakal la sak top ang chi deu khana kal lo theilowa tune in khom hroya zai te hi chu nulano pangte te zailam thiam em lo jok ni ma se pathian fak mai ni lovin la kal tlangin pathian direct takabiak na ang deuh hian akal thin jokin ka sia Gud, det så lett for meg å glemme at jeg daglig trenger deg. Selv om jeg vil ha deg fremst i livet, blir det ofte mest av meg. Gud, det så mye jeg kan velge, som kan virke godt og sant. Men av mange tusen muligheter setter jeg deg først av alt. Kom og ta din plass, den plassen du fortjener, Gud. La min tid bli til din ære. Kom og ta din plass,
ko shan mi pui du takte khongai na inchunga omse kan pathian kan pa le lalpa Isua Krista awangin thamon inchunga omro se kan zawain pathian ko shan pakhat kan nia vo in hian Grimsta ko shan tam tak member te helai kan biakin hola kanin khom ho thei hi ro pui ka tia in zawain kan lo lo ma cheu kaming chu renate urre ania Bible school a hian supervisor angin March thla atangkhan ka thoktrana hemi ma hian free shirkena ka thokthina vo ina hian ka thil lo ti fo thin ko shan mi pui ma a ding theya kom le hi kaloma vo in hi Bible ni ania vo in hian Egypt drama Bible company lam kan hoidona kan tholom khon khom po Egypt dram Bible thedar na man ro a kan mangdona ni Skap i meg et rent hjerte og gi meg kraft til nytt liv ved din hellige ånd. Synderen, han vår tro, han vår venn. Kom, la oss til med ham, det skjønne Jesu navn, verdig all vår sang. Kom, la oss hylle ham, som lar oss komme uten skam. Kom til Jesu navn. Han døde i vår sted, da han på korset led. Ved Jesu blod har vi fått fred. Han leger alle sår, gjør vinter om til vår. Han vårt håp som vil bestå. Han vårt håp som vil bestå. Kom, la oss til med ham, det skjønne Jesu navn, verdig all vår sang. Kom, la oss hylle ham, som lar oss komme uten skam. Kom til Jesu navn. Bare et navn, bare et navn. Det Jesus, det Jesus. Bare et navn, bare et navn. Det Jesus, det Jesus. Kom, la oss hylle ham, som lar oss komme uten skam. Kom til Jesu navn. Kom til Jesu navn. Kom til Jesu navn. Jeg tror på Gud Fader, den allmektige himmelens og jordens skaper. Jeg tror på Jesus Kristus, Guds enbårne sønn, vår Herre, som ble unnfanget ved den hellige ånd, født av jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfestet, død og begravet, for ned til dødsriket, stod opp fra de døde tredje dag, for opp til himmelen, sitter ved Guds, den allmektige Faders høyre hånd, skal derfra komme igjen for å dømme levende og døde. Jeg tror på den hellige ånd, en hellig allmenn kirke, de hellige samfunn, syndenes forlatelse, legemets oppstandelse og det evige liv. Amen. Jeg skal lese fra Hebreerne kapittel 13. Hold søskenkjærligheten levende. Glem ikke å være gjestfrie, for på den måten har noen hatt engler som gjester uten å vite det. Johannes evangeliet kapittel 11.
En mann som het Lazarus var blitt syk. Atam thei ang bera Egypt ram chunga Bible the darani theinan Egypt Christian tele Norway Christian te hian tang ho na sa a kumnga kumrukal ta khan Egypt ram tan hian Bible ni hi grimsa po kan mang to boka hemi kum hian anram khopui khairo atangin ko san roi tu pakhatin ron tlo ani Egypt hi Middle East Christian tamber naramania Christian hi za a so matanga som panga inkar velan oma India Christian omzat hi za a pani le chanwe po kantlin lo wangin Egypt a hian Christian hi India let nga atanga lesari vel zetan omti na ni chu Egypt rama Christian na lu hun hi edi somli vel ni in iswa zirtir te zinga marka zertin atanga intran to ania kumsang ni deuh tho atanga Christian na intran to ani an ko tran try to luber po hi Catholic ang devin pope an ti ve maya tuna an pope nei lai hi pope za som pariat na lai ani to ani Egypt cha hian alanga pawa pathian thu sil phalani lawa ma se du zor theina zalena an nei tlatawangin Bible zor theina kha an neya chuwang chuan Bible dor kha an siam ta a chuan an thil zor kha Bible ani tlatawangin dan zom thlapsi in Bible an zor na commercial po sumtam taksengin postal lian puyan zarve mia maya heta an phone number zia hi Bible leidu wangin va phone chinta la khairo khachunga nana chuan minute som panga chunga deliver ngal thei turin anin bo sai renga vo ina thu sai tu pa po hi Bible an deliver dan vel action ataka zuk muto tu ania an ran zia le effective zia azuk muwa ropuyati em ani kholayami mai ne na pathian thu vasil kha khaptlatania ma se dora ron lu ten pathian thu le Bible chungchang an thredu ani chuan an thil zor ani tlatawangin pathian thu le Bible chungchang du to kinan lo sil ve thei thungani tuna pope nilai pope Tawadros pani na po hi Bible achil Bible thedar nana ahun tam tak mang thina nia vo ina thu sai tu hian thu sai thin na sai chonga Bibelen ligger åpen så blir den ikke lagt bort og ikke sett bort i hylla. Men da Bibelen levende, og hvis den ligger på et bord framme, så vil denne Bibelen holde øye med deg når du går forbi. Og følge deg med blikket og spørre, skulle ikke du lese videre der du stoppet i går? Bible hi ain keusa a ida renga chuara ida bo mai lawani chuan Bible kha anung renga nga dokana Bible in keusa renga omna na chuan ikalpel changa piangin pumpel theilavin imit siri ni juk murenga nga tlem tel chiar zo ma thalo mo ti in nang ma le nang ma in zo reng mayang So you must keep the Holy Bible open at all times. chuan pope na sei zom zel chu in inami lo leng te hena po direct taka Christianity soi elo nuam lo dewani po in Bible in keusa an huani chuan engma sei bel ngai to lovin pathian ring tu initi achang em to ani chuan sap tonga hlimna joy ti po hi athumal in dot thian omzia nei tha ema hlimna tak chatuan dai hlimna nei tur chuan he thumal hlimna joy ti hi pakhatte te in letter kan la sanganga ama sabera jai ti chu Jesus iswa ti na lo nia iswa kan da ma saber photang chumi dota chuan au lo ni le a chu others midang te ti na lo ni le a iswa zo a midang kan da le anga atop bera why yourself ti chu nangma ti na lo ni le a inuna iswa ida masak bera chumi dota midang atopa nangma inda thei chia huna hlimna dik takinei donani ti ina sei bokani Og det Herre joy, det som var nydelig. Jesus, others, so yourself. Til slutt. Og nå skal vi få lov å gi en skikkelig god gave. En skikkelig god gave til Bibelselskapets arbeid i Egypt, for det kan vi gjøre alle sammen. Og selv om vi synes at ting blitt
La oss be for den gaven som har kommet inn i dag. Allmektige Herre og Gud, din er jorden og det som... Herre, vi ber deg for byen vår. Herre, vi går i forbønn for hver enkelt en av innbyggerne her, for naboene, for barn, unge, voksne og eldre, og ber deg om at alle må få lov til å se deg, Jesus. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme, la viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyld. La oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, makten og æren i evighet. Amen. Da ta dette og spis. Dette er min kropp som gis for dere. Gjør dette til minne om meg. Drikk alle av det. Dette beger er den nye pakt i mitt blod, som utøses for dere, så syndene blir tilgitt. Gjør dette så ofte som dere drikker det, til minne om meg. Guds lam som bærer verdens synder, miskunne deg over oss. Du Guds lam som bærer verdens synder, miskunne deg over oss. Du Guds lam som bærer verdens synder, gi oss din fred. Kom, for alt er ferdig. Bordet er dekket med nåde, med brød og med vin for vår skyld. Kom du som hungrer og tørster, her kan du mette din sjel. Du ønskes velkommen av Herren, han gir av en mettet hånd. Spis av det brød som er frelse, drikk av den vin som gir liv. Åpne opp mine øyne, så jeg kan se hvem som trenger deg gjennom meg. Jeg vil gå dit du går, hvor hen du kaller, hjelp meg å følge. Gud, løs fly mine hender, så de kan gjøre det de var skapt til. Gud, vis meg din vilje, fordi du går er også der jeg vil. Ja, jeg tror på korsets gåte. Gjør det, frelser av din nåde. Vær meg nær når synden frister, ta min hånd når hjertet brister. Si vi går til paradis. Ja, jeg tror på korsets gåte. Gjør
Fred være med dere. Lydighet mot din vilje. Amen. Bible school hian hun rei lo te anin buat sei na thilan ron tilanga an thil ron pho chwa hi kan sei fia ma salokanga ramre theizo ka kut na thoka ni tina lo tlem te te eizong ho hi an veilu tuka Norway tang hian tunruma hian chumi entirna tan chuan ramre theizo ka puan thui nula a tho na ten dik lo taka an chorle aphu ang lo an pek lo dan vel an ron tilanga Norway hian thomno leidonin khoi huna siam nge lo petramang lova thomno thui thin an niam ti te jirchiang masa a thomno lei turin anin fuina sareng ani lo chedeu deu pe a mire thei chor hi an hua a an vei em vek maya ma se ke chuan he an thil veidan hi veile chon chin kalo nei ve a achan chu nulat lei rol te te lo tlem te neya fabric nei tu ten an chor hi adik lo ti ka sia ma se an thomno siam te an leisak du lo ringot chuan atuar tu tur chu a fabric nei tu te ni lovin lo chete te a ni tin in lo te bok kha an ni ti hi an chu thiam tok lovin ka se thina an dil ru hian ram re thei om hi an se thiam tak tak thei lo ni berin ka sia achan chu heng na thok tu te hian an na tho lai an ban san chuan na dang tho tur mulovin ril tamin an om theya na nei lo ai chuan lo chete po ni se na nei ve shim a poimo zia kha an ngai to phatok lovin ka se thin chu ba ka lo nei lova sal anga chor chamu mal pelova na tho lui tiran om thu te soye tam thin boka wanga ni pakhata an vei em chan hi Norway atanga sumdong then khat entirnan China India a thomno siamna fabric ne na indrem siamna nei angchi then khat hi chuan a thok tu zong te en fe in an phu tok lo an nei le nei lo zuk chek vek thin te po an ve ma se fabric tamjok za asum kwa pakwa kha an control phak lo ani tlat boxi han soifia chang po hian a hrethiam chu an zau na in an Norwegian ril ru tang hian an hrethiam patak tak lova tuna an thil ron da chu a pon thui tu nu thu soi po hi an ma ni Norwegian in aril ruputur anga an rin an sei chwa tir na kha ani mai na lang tunruma hian ram re thei pakhata pon thui tu nula le Norway roll thar an ron tilang kopa heta an tilan tumber chu pon thui na fabric nei tu ten diklo taka mi chorin an phu ang lo an pek lo wanga nun har sa jale khovel ram house ber te zinga om Norway thalai te po in an ma ni to ka boina le phurit an nei ve thawani ti lantina ni deu ber Du og jeg, to så forskjellige liv som det går an. Du har alt, verdens beste land. Og jo da, du har vel dine kamper og sorger. Du også. Jeg sier ikke at det er superlett å være der. Men jeg har ingenting. Du kjenner ikke meg. Men hvis du akkurat her og nå lukter forsiktig på stoffet i skjorta di eller genseren din, så sniffer du kanskje inn noen molekyler eller atomer som en gang har vært en del av meg. Og hvis du bare hadde visst at det var jeg som hadde laget den genseren, nesten uten lønn, at jeg ikke fikk lov til å ta pause, og at jeg ikke har nok penger til mat, ville du kjøpt den da? Forskjellige verdener. Du har ingenting. Tror jeg. Jeg bor i verdens rikeste land. Jeg vet at jeg liksom må være takknemlig, og det er jo også på en måte jeg har rent vann, mat og tøy, men jeg kan jo ikke ønske meg noe til jul. Jeg kan jo ikke kjøpe nye klær. Hvor mye hjelper det at jeg ikke kjøper den genseren?
Jeg har andre ting, kamper og sånn. Jeg kan ikke kle meg som en taper. Vet du hvordan det er å bli utestengt, mobba av alle for hvordan du ser ut? Har du blitt screenshotet og hengt ut av alle? Har du blitt utestengt fra en gruppe der alle snakker om det? Lo av det? Vet du hvor viktig det er å være populær? Da er jeg sikker på at du hadde skjønt det. Skal jeg tenke på det? Tenker du på det? Jobber søken mens dere får. Har alltid søkt etter gode råd. Jeg kan få litt fred og prøve livet som du gir meg. En drøm om at noen her forstår. Hardt å forstå at to verdener kan komme sammen og bli som en. Hi Bible school chu ni tani alian angrenga so lai thleng so na ompe ma se kawakal to lawanga ti hian atlang puina lang te thowa chuan so tilai so kan in khom na kha ni tani chumo amun dia zau khop me arem khop me ti hianin Bible school an kalpa hian hemi biakena hianin cholni in an khom ve thei ta bok ni chu a that na chu ole tikhan tuna tan chuan du tok le phut mai la ka channel min lo en sakawangin kalom em